I dag har vi jakta due, ringdue, og jeg skal kjapt vise hvordan vi tar ut brystfiletene på dua. Det er det vi bruker. Ringdue er jo et knallbra matvilt, så skal vi se her. Det første jeg gjør, det er å bare ta nappa fjæra på brystet. Duefjærene sitter veldig løst. Det kan være greit å gjøre det her ute faktisk, så slipper man å få hele kjøkkenet fullt av dun. Når du gjort det da, så har du hele brystfileten til syne her sånn. Helt nederst på brystbeinet, hvis man bare legger fingeren langs etter, så kjenner her, så stopper jo brystbeinet nederst. Etter der da, så går det liksom inn, det er inn i bukhulen på dua. Tar jeg kniven, bare stikker jeg den inn der, lager et snitt. Så stikker jeg tommelen inn i det snittet. Tar tak liksom godt rundt dua, og så bare brekker den opp sånn. Da har jeg på en måte frigjort mesteparten av brystet. Og så vrenger jeg bare av skinnet med hendene. Så har vi hele brystet synlig her sånn. Da sitter jeg her med dua. Da ser vi jo tydelig brystbeinet går langs midten her. Det jeg gjør da med kniven er at jeg legger et snitt langs brystbeinet på begge sider. Det her har jo, det er liksom hver sin filet da. Det er jo ikke store matbiten, men det er utrolig mørt og velsmakende kjøtt. Dette her er i tillegg en ung due som gjør at kjøttet er ekstra mørt da. Så ser du langs foran her også, så deler det seg liksom i halsgropa, da går det et bein ned der og et bein ned der. Bruker jeg bare kniven og følger det, og så følger jeg beinet hele veien på undersida. Det er bare å bruke fingeren og hjelpe til, man får ikke gjort noe gærlig her. Sånn. Bare bruke kniven, bare følger. Legger den inn mot beinet på innsida her,